Einar hadde jo denne fantastiske fingerspitzgefühl. Han visste hva som foregikk i partiorganisasjonene, hvordan de fagorganiserte reagerte, ikke sant? Hvordan kjerringene på kjøkkenet hadde. Men Torp syntes å være utenfor dette her. Og det var dette. Og så må du huske på at vi sersjantene var jo de som møtte gutta på arbeidsplassene i partilagen og fikk kjeften når prisene steg og vi ikke hanterte tingene som vi skulle. Og i grunnen så er det denne følelsen jeg hadde, at nå må vi få en ledelse igjen av regjeringen som gjør at vi virkelig har beina på bakken og vet hva som foregår i dette landet.